Vi leser Apostlenes gjerninger 8. Og Saulus samtykte i mordet på ham. Samme dag brøt det en stor folkforfølgelse mot menigheten i Jerusalem og alle unntatt apostlene ble spredt utover bygdene i Judea og Samaria. Men noen gudfryktige menn begravde Stefanus og holdt en stor vedklage over ham. Men Saulus herjet menigheten. Han trengte inn i hus etter hus og slepte ut både menn og kvinner og fikk dem kastet i fengsel. De som nå var blitt spredt ro omkring og forkynte evangeliets ord. Philip forkynner i Samaria. Philip kom da ned til en by i Samaria og forkynte Kristus for dem. De ga alle akt på dem som ble sagt at Philip da de hørte og så det senere enn han gjorde. For det var mange som hadde urene ånder og de for ut av dem med høye skrik og mange vannføre. Og lammet ble helbredet, og det ble stor glede der i byen. Trollmannen Simon. Men en mann som hette Simon hadde fra før av vært i byen og drevet trolldom, og han hadde satt folk i Samaria i stor undring. Han utgav seg selv for å være noe stort, og alle både små og store lyttet til han. Og de sa, han er en Guds kraft som kalles den store. De ga akt på ham i lang tid. Hadde satt det i undring ved trolldomskunstene sine. Men da de nå trodde Philip som forkynte dem de evangeliet om Guds rike og Jesu Kristi navn, så lot de seg døpe både menn og kvinner. Og Simon tok ved troen han også, og da han var blitt døpt, holdt han seg stadig til Philip. Han var uansett av undring da han så de tjenerne, de store undergjerningene som ble gjort. Men da apostlene var i Jerusalem, hørte at Samaria hadde tatt imot Guds ord, sendte de Peter og Johannes til dem. De kom dit ned og bar for dem at de måtte på den hellige ånd. For ånden var enda ikke falt på noen av dem, og det var bare døpt til Herren Jesu navn. Nå la de hendene på dem, og de fikk den hellige ånd. Men da Simon så at ånden ble gitt ved apostlene, så han påleggelse kom han til dem med penger og sa, «Gi meg også denne makt, at jeg legger hendene på mine på den hellige ånd.» Men Peter sier til ham, «Måtte ditt sølv følge dem til fortabelsen fordi du tenkte å kjøpe Guds gave på penger. Du har ingen lodd eller del i dette ordet, for ditt hjerte er ikke rett på Gud. Omvend deg derfor fra denne ondskap. Og be Herren om at kanskje ditt hjerte tanke måtte bli deg tilgitt. For jeg ser at du ligger i bitterhetsskalle og i rettferdighetslenker. Da svarte Simon og sa, «Be dere til Herren for meg, for at ikke noe av det dere har sagt må komme over meg, etter at de nå hadde vitnet og talt Herrens ord, og vendt de tilbake til Jerusalem, og de forkynte evangeliet i mange av samaritanernes byer. Men en herrens engel talte til Philip og sa, «Bruk du opp og dra mot sør på den veien som går ned fra Jerusalem til Gaza. Denne veien er øde.» Philip brøt opp og dro av sted, og se en etiopisk korfmann, en mektig embedsmann som hadde tilsyn med skattekammeret hos den etiopiske dronning Kandake, var kommet til Jerusalem for å tilbe. Han var nå på hjemvei og satt i vogna og si og leste profeten Jesaja. Da sa ånden til Philip, «Gå dit bort og hold deg nær til den vogna.» Philip løp da bort og hørte at han leste profeten Jesaja og sa, «Skjønner du det du leser?» han svarte. «Hvordan skulle jeg vel kunne det når ingen rettleder meg?» Og han bar Philip stige opp og sette seg sammen med han. Men det avsnitt i skriften som han leste var dette. Som et forble han før bortforholds vaktes. Like et lam som er stumt for de som klipper. Det er slik åpner han ikke sin munn. Ja, for nedrelse ble dommen over han tatt bort. Hvem kan fortelle om han sett? For hans liv ble tatt bort fra jorda. Hoffmannen sa da til Philip, «Jeg ber deg si meg, hva er dette profetisk?» Den sier dette om, er det som seg selv eller om en annen. Da tok Philip til ordet i det han gikk ut fra dette skriftstedet for forkynte hans evangelium Jesus for han. Mens de nå kjørte frem langs veien, kom det til et sted hvor det var vann, og hoffmannen sa, «Se her er vann, vær til hinder for at jeg blir døpt.» Philip sa, «Tror du av hele ditt hjerte, så kan det skje.» Men han svarte og sa, «Jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn.» Så bør han og stanse vognen, og de steg begge ned i vannet, både Philip og hoffmannen, og han ble døpt av han. Men da de steg opp av vannet, rykket Herrens ånd Philip bort, og hoffmannen så ham ikke lenger, for han dro sin vei med glede. Men Philip ble funnet
Aston stod. Han dro gjennom alle byene og forkynte evangeliet helt til han kom til Cesarea. Amen.